Ja, Ola, ja, nå har vi bygget om bobilen litt. Vi fant ut at det var greit å få litt mer lufting, så vi bare tatt ut vinduene. Erfaring fra Spania når det er sånn 40 grader viser at det kan være greit å ta ut vinduene. Så det har vi gjort nå for å ha tatt en liten modifisering. Nei, egentlig så er det selvfølgelig bare for å få det helt tett da. Vi har tatt de ut og remonterer de. Og så blir alle gamle skader, de blir helt usynlige. Så det er nesten så fornye bil dette her, og det er helt fantastisk det som skjer her. Det er helt utrolig. Ja, det er... Denne bilen blir nå bedre enn det han har vært på 8 år. Vi får vekk en masse med dårligere utførte reparasjoner. Nei, det er akkurat som å få nye bil. Det er rett og slett helt utrolig bra. Fortsettelse følger.